Erko Ålesunder, Jon Jon Bruset har snart 40 år produsert og skrevet musikk. Men det er første siste året at han kan løfte sekseren på terningen. Og det skilles veldig mye, det plassen vi på nå, på stranda på Zanzibar. Og det her betyr veldig mye for deg, Jon, og ikke minst for den musikksuksessen du har hatt siste året. Ja, helt klart. Det betyr jammer på. Det betyr selvfølgelig mye på altså, du kan si det å kombinere musikk og det å drive på med å hjelpe seg damene og alt det her, det har jo vært kjempefint. Det som har gått fint, det er å hjelpe seg damene her nede, men musikk har jo skrevet og gitt ut plate etter plate uten å ha skjedd noe spesielt. Det var på tur av Apland og Sunnmøring, og så har det på en måte gått flatere, gått nede, og så har det vært Sunnmøring, men alt det andre har på en måte bare blitt oversett. Jeg har gitt ut snart 10 CD-er, ikke sant? Så, en vakker dag for noen år siden, så lå jeg ute på her. Når du går ned, du ser bølgen helt der ute, det er også revet. Og så er det en åpning mellom revet og sandstranden her nå. Når det la flod, så går den 500 meter ute der. Så der ute ser du noen små bølger, hvis det går an å få det inn. Det er en sånn sandbank. Så jeg fikk jo denne her greia med at jeg gikk ut dit når vannet kom inn igjen da, og lå på sandbanken. Det var meditativt å gå ut dit nå og få litt fred og ro, ligge og høre på at det indiske hav kom inn igjen, og så bare var det helt til det fløyt opp, og så var det bare, ja. Sunnmøringa vokste opp i sjøen, vet du. Så, men en dag så krept en jævel inn i øret på med en snegle. Og dagen etterpå så hovna jeg opp i halsen, og så begynte jeg å få jævla ondt i her nå, så det var mange dager før jeg skulle reise hjem, så jeg kom hjem. Boom. Rett inn på isolat på Bærum. For det var alvorlig. Det var alvorlig. Da var det fullstendig systemsvikt. Alt, hele systemet svikta. Og det gikk da inn i leveren i juni. Jeg fikk da 18 blodpropper og masse klumper på nyrene. Og så gikk denne her nå sneglen da gjennom systemet ned og til slutt la seg til rette hjertet. Så jeg lå på sykehuset der da, så sa jeg til Emil at du må komme med en gitar, vi har noe å holde med. Og så tenkte jeg faen, at jeg begynte å lage en sang som hadde jeg kunnet, så skulle jeg reise nå. Jeg begynte å tenke, hva har jeg gjort nå hvis jeg fikk sjansen å gjøre det en gang til da? Du har jo levd et eventyrlig liv. Har du vel stupt ut i en gang til? Ja, mange ting ville jeg stupt ut i. Jeg ville kunne godt unngått noen ting, men stort sett kunne jeg stupt ut i det meste. Det var i alle fall, men det som kom etterpå her, det var jo å spille gamle Bowie-låter og sparke ned hver dør. Da var jeg tilbake igjen på sånn danser på MLM-nivå. Og så ble det en sang som heter Kom hjem da, som jeg skrev om som når jeg var stupforelsket i Skansen en regnværsdag, og da synger jeg, skjønte sånn der. Og så dro jeg ut i verden, og så reiste jeg ned Zanzibar med ut av hatt og en rød gitar. Og satte under palmesus og så verden trille forbi. Men det er jo fælt så fort som tiden går da, ikke sant? Da plutselig kom jeg tilbake, så traff jeg jorda der som var 14 år, så jeg var så litt forelsket i byen 50 år senere. Jeg har ikke ville kysse henne da, nå. Men den gangen så husker jeg at jeg skulle gjort hva som helst for å kysse henne. Så det ble en slags refleksjon over alle tingene som skjedde. Da jeg lå på sykehuset, så jeg skrev låt etter låt etter låt etter låt. Ærlig, oppriktig, helt personlig fra hjertet. Jeg skjønte om ting jeg opplevde hjemme når jeg vokste opp, om ting jeg opplevde ute når jeg vokste opp, om ting som har skjedd rundt omkring i verden. Så det ble en veldig ærlig, oppriktig plate. Hjem nå. Vært vekk lenge nå, men nå. Hvordan opplevdes det da? Du har jobbet med musikk i 30-40 år. Sant? Og sist var Apeland og Sunnmøring, ja. Som var høydere. Ja, 40 år siden. Det er 40 år siden, altså du skrev og produsert innimellom hele veien. Og først nå kommer sekseren tilbake. Hvor det føles da? Nei, altså du kan si det sånn at det er hundrevis av Ålesund-sanger, kanskje tusenvis av sanger. Ikke sant? Altså, jo, hvordan det føles, så ble det plutselig 19 igjen, vet du. Det ble akkurat som en gyngehest. Det var faen ingenting som kunne stoppe på noen som helst måte. Så dermed så var jeg tilbake til Jordbro, så det var sånn. Jeg begynte å plukke frem med Jordbro igjen. Så jeg tenkte, nå er jeg på den igjen. Jeg var 19 den gangen, nå er jeg 19 igjen. 63 gammel 19-åring. Det er ikke ofte du treffer, vet du. Må du ned hit for å skrive nye låter, eller?
Ja, du kan si det sånn. Nå har jeg lagt her og puslet rundt omkring på sengene her nå, mellom det prosjektet jeg holdt på med da, og har noen ganske gode ideer. Men du kan si det sånn, om det som er utfordringen, det er jo, her var jo snakk om liv og død, ikke sant? Jeg hadde jo en fot, så her, jeg har jo skrevet et par sanger som sånn, er rett foran henne der oppe, ikke sant? Hun står oppe i sky og peker ned på meg og sier at jeg tuller rundt så lenge nå, at jeg liker for å bli helt svimmel. Hvis det ikke er noe snart blir grei, så må jeg se å finne min nye himmel, da må jeg heller gå og snakke med han der nede. Men akkurat den biten, det kan ikke du konstruere, det er noe som skjer. Så enten må jeg bli forelsket, eller som jeg kan si, bli satt i et fangehull, eller gjør et eller annet som setter i gang de emosjonelle kanalene som du ikke kan lukke frem, bare sånn puff. Du har med gitaren til Zanzibar. Ja, alltid. Du er 63 år. Når skal du legge den fra deg, tror du? Den legger ikke frem, jeg legger frem med revolveren også. Gitaren har jeg. Og dere har nå vært der med noen dager, når dere ser spillere for kreti og pleti. Om det er små unger, eller gamle kjæringer, eller om det er fulle, eller streit, eller store, eller små, eller masaier, ikke sant, som en gutt her borte, så spiller for alle. Så ikke sant, så det blir jo litt sånn tullet original det går her nede. Det eneste jeg ikke gjør her nede, som jeg gjør hjemme, det er at jeg går ikke med rødflosshatt. Men jeg skal ta den på med meg et øyeblikk, bare så dere får sett. Men du kan si det sånn at de ser jo like sikkert på meg som en original når jeg går her nede, jeg har gått her i 20 år, ikke sant, jeg har vært der over 40 ganger. Mr. Rambo, sier den. Som de ser på meg, mange ser på meg hjemme i Olsen som en original, men jeg synes at det er greit å være en original. Det er greit å oppfatte seg som en original, for folk er alltid hyggelige mot originaler. Det er svært sjeldent noen spytter og jager en original. Tenk, han er jo bare en original, så kjenner han som kommer han. Så ha ikke mer moro enn du lager selv. Enten du er her på andre siden av kloden, eller du er der oppe på andre siden av kloden. Du må bare ha det kjekt og gjøre ting som du synes er gøy, og være grei med folk, da går alt til. Vi skal klatre over fjellet. I et lys av purpurblom. Det er ingenting i verden som skal stoppe oss nå.